10. september, 18 varmegrader, en rype i sekken. Bikkjene syns det er rimelig varmt. Jeg sjekker her nå. Ja, kom igjen. Ja. Spesielt med så mye tomstander 10. september. Der. Prøver vi kanskje, eller? Nå skal vi ha den. Oi. Ja, kom igjen. Kom igjen, Aron. Det er en. Så siden hundene er borte vekk da, så sitter det noen flere her. Da ble det tre. Bra, bra. Her! Her! Du! Sitt! Takk! Her sitter det pip-pip her. Ja, kom igjen! Kom igjen! Kom igjen, Aron! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Ja! Kom igjen! Kom igjen! Så det er ikke å ta på meg sekken, da. Sånn. Kom igjen! Åh! Ja, kom igjen da. Ja. Kom igjen da. Ja, kom igjen. Å, nå hørte jeg rypa. Tror du det? Sitter på kanten der. Den er skadet den da. Det er det som er greia. Kom igjen! Skjønte jeg ingenting. Åh.
Jeg var hoppet og bakset litt i starten, og så tenkte jeg, kanskje jeg har truffet en før, eller skadet, eller noe sånt. Det er vel ternekast null på den skytingen der. Men, men. Kom igjen, Aron. Kom igjen. Ja. Hundre kroner man sitter inne i dette her. Kom igjen. Kom igjen. Kom igjen. Kom igjen. Da var det natt antvert. Det så ut som en fin orane. Eller? Oi, orane. Ja, trengte ikke å bli noe nærmere enn det der. Bra, Aron!